Ja, men du, hun jenta du tok med deg hjem i går, det var jo ikke en liten jente, det. Men for, hun kan vel nesten kalles et hoppeslott. Ja. Men for å være såpass feit, svettet og rimelig lite, og det er jo... Vip! Hei, hei! Riktig god morgen. Da har startskuddet gått for en helt ny sending med frokost-TV. I dag, som i går og alle de andre dagene, så ble det nok en proper sending. Vi har frokostquiz, sport, nyheter, reklame og ja, dagens gjest.